I forrige time så, så vi på kovarians, og det skal vi fortsette med denne timen her. Og som sagt, det er kovarians, så det er nært beslektet med varians. Vi har tolket dette der, og forstått, og det er helt analogt med det som vi lærte om i kapittel 1. Og det her siste vi snakket om med sterke krav og svagt krav, altså norgesmester og verdensmester, det er litt vanskelig. Men det er et sterkt krav, og det er et svagt krav. Og den der Norgesmester-verdensmester-analogien, den kan være grei å ha, for det her tar litt tid å synke inn. Men nå skal vi gjøre en annen ting, og vi skal slå opp på side 181 i kompendiet. Og den gangen her, så skal jeg igjen skrive opp en setning. Og det er uten bevis, men jeg skal lage et veldig enkelt hukommelsesbevis, som illustrere det faktum at nå skal jeg faktisk gå litt djupere enn bare å tegne og fortelle. Litt djupere enn tegne og fortelle, for det er det som er viktig i det faget her, er det at dere skal forstå mer av det som foregår bak scenen. Og når dere forstår det som foregår bak scenen, da er dere mye mer i stand til å gjøre selvstendige og skikkelige avgjørelser, uansett om det dreier seg om økonomi, revisjon, logistikk eller petroleumslogistikk. Så det å skjønne bakgrunnen til teoriene våre, og ha en relativt god utdannelse med teoretisk bakgrunn, det lønner seg. For den praktiske anvendelsen, den får dere fort nok i, når dere kommer ut i arbeidslivet. Men dere har liksom en sjanse i livet, slik jeg forliser det, til å virkelig gå litt djupere inn i ting, og da mener jeg forstå det som foregår bak scenen, og det er mens du er student. Bare en liten analogi jeg har lyst til å si i den sammenheng. Jeg har gått på skole i totalt i 8 år, altså sivilingeniør pluss doktoringeniør. Og summen av det er 8 år. Og det er ingen andre enn vi fysikere som har så mye matte enn det matematikeren har selv. Så jeg har hatt ekstremt mye matte, selv om jeg ikke er matematiker, jeg er fysiker. Men det er på en måte jeg angrer litt på, det er at jeg faktisk ikke tok enda mer matte enn det jeg gjorde. For det at jeg trenger, hvis jeg blir god i matte, så kan du nesten beherske alt sammen. For eksempel logistikk og økonomi, det tar du etter hvert, i hvert fall en del av faget, hvis du er veldig god i matte. Og som jeg nevnte dere før, det er veldig mange matematikere som har fått Nobelprisen i økonomi. Matematikere, ikke økonomer. Det er også selvfølgelig en del økonomer som har fått det, men også en del matematikere. Så kan du matte, så er du god i økonomi og logistikk og mange andre fag, det kan du da bruke matematikken på. Så det jeg sier da, det er at jeg angrer litt på at jeg ikke tok enda mer matte når jeg først studerte, men nå på en måte er det så mange andre ting jeg gjør at jeg har liksom ikke tida. Så det toget er litt godt for meg da, selv om jeg holder på og ser på mange forelesninger og sånt som finner på nett, så angrer jeg litt på at jeg ikke brukte enda mer tid på å forstå matematikk og ta enda flere mattefag. Og derfor så sier jeg til dere nå, det er nå dere har sjansen, mens dere er studenter, til å faktisk forstå hva som foregår bak scenen, og få en litt djupere forståelse. Fordi at om dere er ferdig med bacheloren, eller ferdig med masteren, og kanskje dere går på en doktorgrad, når dere er ferdig med det, da, og kommer ut i arbeidslivet, da er det ikke rom og tid til å virkelig gå så djupt inn i materien, og gå så langt bak scenen som det vi gjør i studietiden. Og som et eksempel nå, skal jeg vise dere et teorem, der vi skal gå litt bak scenen, slik at det blir litt mindre bare tegne og fortelle, for da glemmer dere det i morgen. Men har dere en forståelse, så kan dere faktisk dette komme tilbake til dere om 10-20 år. Det er helt utrolig. Altså, jeg var ferdig i doktorgraden i 2001, og det er nå altså 14 år siden. Men fordi jeg forstod hva jeg drev for meg i 2001, så husker jeg avhandlingen min, og jeg husker prøveforelesningen min. Det er 14 år siden. Og jeg husker det. Det har noe med kvantefysikk å gjøre, men jeg forstod hva jeg drev med, og så gikk så langt bak scenen at jeg husket det enda 14 år etter. Og det er derfor jeg har lyst til å ta dere med litt bak scenen, og dette er et eksempel på det.
La oss slå opp på side 181 i kompendiet. Og da skal jeg bare skrive opp setninga først, og så skrive opp resultatet, som er kovariantsetning. Kovariantsetning nummer to, om du vil. Og x og y er bare stokkvar. Og da gjelder følgende sammenheng mellom varians og kovarians. Altså at variansen til ax pluss by er lik a i andre var av x pluss b i andre var av y pluss 2 ganger ab ganger kovariansen til x, y. Dette er en setning, og så tar jeg og setter en firkant der. Og når jeg setter en firkant der, så betyr det at da er setninga stoppet der nå. Så dette var en 5 meter lang formel. Nå skrev jeg litt stort da, riktig nok. Og dette er en 5 meter lang formel. Får ikke plass engang, vet du, på projektoren her. Sånn. Ok. Og dere ser her nå, hvis dere går på kompendiet, så står det følgende. Det skal ikke bevises her. Og bare henvise til en lærebok. Men nå skal vi ta oss en tur bak scenen. Vi skal gå litt bak scenen, og jeg skal bare gjør det. Jeg skal bare gjøre det veldig enkelt. Vi skal ikke ta hele utledninga, men jeg skal vise hva hovedpoenget er bak scenen her nå. Og da skriver vi bevis, og jeg tror det er plass der, stemmer ikke det? Det er bare 2 setninger, maks 3, så dere får plass på side 181. Helt nederst der. Bevis, og så skriver vi bevis. Og så skriver vi anførselstegn, for det er ikke et ordentlig bevis. Det er bare sånn forståelse-hukommelsesbevis. For å huske. For å forstå. Skal vi gjøre det veldig enkelt. Jeg vil starte med å bare skrive opp variansen. Det kan dere for så vidt gjøre, og hvis dere vil, så kan dere skrive opp den variansen, for det har ikke kommet selve bevis å gjøre. Jeg kan ta helt øverst på side 181, helt oppe her. Kan vi skrive det her, og da er definisjonen av varians, det var varians til, hvis du har en x, så var det lik, jeg kan huske det, det var forventning av error. Ikke sant, det var error opphøyd i andre, ja. Så det var x minus y av x i andre. Og da er dette her en forventning, og hvis jeg bruker definisjonen av forventning, jeg vil også huske det. Skal jeg klodde enda litt her på tavla, det trenger ikke dere å gjøre da. E av noe, og dette var en av de plakatene jeg la ut på Facebook i helga. Så gå bare gjennom dit og scroll. Og vi har gjort det flere ganger på øvinger, på forelesninger. E av noe, eller ikke summe av noe, ganger vekt. Så er det noe der, så er det noe der. Right? Så da blir det i hvert fall en sum. Og hvor mange summer blir det? En eller to? Hvor mange variabler har vi der? En eller to? Så det blir bare en sum, fordi vi har bare en x. Selv om det er ting i andre, så er det fortsatt bare en sum, for det er bare en x her, det er ikke en y. Det har vært x og y, så har det vært dobbelt sum. Og hva er noe?
Hva er vårt noe? Hva er vårt noe her nå? Hva er vårt noe? Jeg har lyst til at dere skal si det. Hva er vårt noe? X, ja. Mer, minus. Det er ikke bare X. For noe er jo hele dyret her. Da blir det X minus. Noe mer? Oppe de andre, ja. Sånn. Parentes, ja. For hele det dyret her er noe. Alt som står inni parentesen, her ligger noe. Og det er det noe her. Og hva er vekta? Det er bare P av x lik x, sånn som dette. Det som er hovedpoenget er, en varians er opphøyd i andre. Så skal vi gjøre en veldig forenklet versjon av det her. Så vi ser bort fra x og y-en, for de er jo der, det skjønner vi. Men vi ser bare på a pluss b. La oss bare se på a pluss b. Og det her er på en måte vårt noe, sant? Og varians, varians av noe, hvis det ikke står x her da, men det står varians av noe, det er samme som forventning av noe. Det er samme som opphøy dette noe i andre. Right? Så hvis vi ser bort fra x og y, så er det her bare a pluss b, og det skal opphøyes i andre. Fordi at per definisjon så er det jo sånn. Det er r i andre, det er r i andre. Hva er det jeg har gjort her? Jeg vil rekke opp hånda og fortelle meg hva jeg har gjort. Særlig dere som hadde matte med meg i fjor, har lyst til å rekke opp hånda. Ja, og det hun sa var følgende, så dere kan få høre på video. Dette her er første kvadratsetning. Dette er bare a pluss b i andre. Det er jo samme som a pluss b ganger a pluss b. Og så bruker pilmetoden, som uoffisielt heter, men som helt uriktig sier, første kvadratsetning. Og da tar vi den ganger den, det blir a i andre. Den ganger den blir a ganger b. Så neste, så har vi gule. B ganger a blir jo ba. Og b ganger b blir b i andre. Eller om du vil, b ganger b. Og så skriver jeg det her om. A ganger A er jo A i andre. Og hva er dette her da? Det er jo fantastiske artige som vi liker hver gang, å si hver gang. 7 ganger 3 er 3 ganger 7. Så A, B ganger B, A, hva er det for noe? 2AB, bra. 2AB. Så dette her blir 2AB pluss B i andre. Ja, nå bare bytter du om på ting, og sier bare det at, ok, så skriver jeg det her bare litt annerledes igjen.
a i andre pluss b i andre pluss 2ab. To strek foran og to strek bak. Kjøper dere den? Er dere enige? Og da spør jeg spørsmålet, hvorfor nevner jeg dette her, i denne sammenhengen her? Hvorfor er dette relevant? Er det noen som har lyst til å rekke opp hånden og forklare hvorfor dette er relevant for denne setningen her, kovariantsetning nummer to? Varians av A pluss B. Vi gjør det bare veldig enkelt da, A pluss B. Men varians er jo per definisjon et eller annet noe oppe i de andre. Ja, men A pluss B i andre, det er jo A i andre pluss B i andre, pluss kryssleddet. Dette kalles kryssledd. Men da skjønner vi tegningen da. Her er A pluss B, og så skjønner vi at det er per oppe i andre bak definisjonen her. Men her er jo A i andre. Her er jo B i andre. Og dette er kryssleddet. Dette er det jeg mener med å gi dere en litt djupere forståelse av teorien, som hever seg hakket over bare å tegne og fortelle. Det er derfor jeg mener det at det å forstå hva som foregår bak scenen er så viktig. Og med hånda på hjertet, om dere ser den setningen her om 14 år, greier dere å forstå og forklare den setningen her, om dere blir slengt den setningen her i fanget om 14 år, så sier dere, ja, den setningen der greier å forklare. Og så blir det kanskje spurt, ja, hva er forklaringen da? Jo, det er så enkelt som egentlig å bare gå til den første kvadratsetning. For hvis du tar første kvadratsetning, så får vi dette. Ja, men her har vi A i andre, B i andre, pluss kryssleddet. Og det er jo det som er første kvadratsetning. A i andre, pluss B i andre, pluss kryssleddet. Så det eneste på en måte vi må huske på, det er at hva er definisjonen på varians? Jo, definisjonen på varians, det var R oppe i de andre, var det ja. Det var oppe i det andre, det er på en måte det husken da, det er det vi må huske på. Men husker vi på det? For et varians er alltid en positiv størrelse. Varians er sånn at den er alltid større eller lik null. Det er derfor vi opphøyer ting i andre for å få det positivt. Så selv om første kvadratsetning, oi sånn, første kvadratsetning ikke står i kompendiet vårt i statistikk, så nevner jeg det her likevel på side 181. For nå, og vi har gjort det litt forenklet da, for det er noe x'a og y'a inne i bildet her og sånne ting, og en kovariant, men det ramler litt ut av hele settingen. Det er bare litt teknisk matematikk med litt summasjonstegn og sånne ting. Men vi gjør det fryktelig enkelt, bare a pluss b oppe i de andre, ferdig. Så nå har vi i hvert fall gått litt bak scenen. Og dette har jeg lyst til at dere skal huske på om 14 år. Da kan vi ha en ny statistikkeksamen om 14 år. Og se hvor mye som er glemt. Hvor mange ganger har du brukt kvadratsetningene egentlig da? Hvor har du brukt dem? Ja, det er et godt spørsmål. Hva har vi brukt kvadratsetningene til spørsmålet? Det vi gjør, det er å bare bruke kvadratsetninger som på en måte en huskeregel og en forståelse. Åja, ok, så det spørsmålet her, kan vi bruke den her til ellers? Og det er at hvis vi skal regne ut ting, og litt vanskelig å si hva er ting da, det er litt,
diffust. Men at det her faktisk et eksempel da. Det her faktisk et eksempel. Varians er per definisjon noe opphøyd i andre. Så skal vi, du for eksempel økonom, og skal regne ut hvor stor spredning er det i prisen på aksjer på Oslo Børs på Sidrill. Er de veldig stabil og holder seg veldig jevnt? Eller varierer de veldig avhengig av for eksempel av oljeprisen? Så du ønsker, du ansatt på Oslo Børs, og skal finne ut, ok, hvor stor variasjon har Sidrill-aksjen hatt den siste måneden? Du skal se på en måned om gangen, for eksempel. Eller kanskje et år om gangen, who knows. Men la oss si en måned. Og så skal du finne et mål på i hvor stor grad, eller hvor liten grad, har Sidrill-aksjen variert den siste måneden? Når for eksempel oljeprisen har gått mye opp og ned, vil det påvirke Sidrill-aksjen? Og det er ikke noe ja- og nei-spørsmål, det må du regne på. Og da du statistiker, og så sier du, ja, jeg har lyst til å regne ut variansen da, der X er prisen på Sidrill-aksjen, og så ser jeg på dag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, opp til 30, altså en måned. For eksempel i hele januar, for eksempel. Og når du regner ut det her, så må du regne ut en del sånne kvadratsetninger. Og så får du et svar. Og da trenger du sånne kvadratsetninger som dette her. Og da får du et svar, og så går du til sjefen din. Du, det er fryktelig liten variasjon på Sidrill-aksjen. De varierer nesten ikke. Så det er nesten, i hvert fall, og i en tidsperspektiv på en måned, så er det nesten ikke avhengig av oljeprisen. Overraskende. Ja, og så sier sjefen din, ja, hvorfor er det? Ja, altså her skal vi forstå regningen. Jeg brukte jo bare dataen av det som faktisk skjedde i januar. Så jeg brukte faktiske data som jeg hentet ut fra datamaskinen. Så regnet jeg ut variansen, og det her er svaret. Det er veldig liten variasjon. Så det jeg mener med ting da, så det er litt upresist, men det er en av mange størrelser som kommer å regnes ut, da vi bruker kvadratsetninger. Jeg skal faktisk ha et avsluttende eksempel nå, for dette her ble så mye teori at nå skal jeg ta et eksempel. Og da får du også et enda, forhåpentligvis da, bedre svar på spørsmålet ditt. Hva kan dette brukes til? Og igjen da, så vil jeg si det jeg sa innledningsvis her, og dette er faktisk veldig viktig. Det er et veldig godt spørsmål du hadde her, for litt tabloid sak, så det du spurte, hva er vitsen? Hva er poenget med dette her? Og la meg ta et eksempel som jeg har sagt før. Det er det at han Michael Faraday oppdaget elektrisiteten på 1800-tallet. Han oppdaget elektrisiteten, og sa at, så kalte han alle kompisene sine og sa, så her, hva har jeg funnet ut? Det er noe som jeg kaller elektrisitet, og det er nok så kult. Ja, det sier kompisene, ja, dette var kult. Og så fikk han spørsmålet ditt. Men Michael Faraday, hva er vitsen? Ta elektrisitetsgreia. Hva er vitsen? Og da svarte Michael Faraday på 1800-tallet. Nei, for å være helt ærlig med deg, jeg vet faktisk ikke hva vitsen er med elektrisitet. Og det var en politiker da, som spurte han, ja, det var kult dette her, men kan de brukes noe? Jeg er politiker, jeg har lyst til å bruke noe i politikken. Og så sa han, nei, jeg vet ikke hva det kan brukes til akkurat nå, men kanskje dine politikerkollegaer i fremtiden kan ta skatt av elektrisitet. Da ble det helt stille. Så det ofte kan det ta ikke måneder, ikke år, men flere ti år fra du oppdager en ting til du ser vitsen med det, anvendelsen. Akkurat som med røntgen, Wilhelm Røntgen. Ja, den der X-ray-strålingen, jeg har ikke fått et navn engang, vi kaller det bare X-ray, X-stråling. Hva er poenget med røntgenstråling? Det er kult liksom, men ok, du ser noe kanskje lett, men so what? Tenk hvis vi ikke hadde hatt røntgenstråling i medisinen i dag. Og det tok lang tid fra de oppdaget X-ray, det er totalt en tilfeldighet. Og da Wilhelm Røntgen fikk hagla med spørsmål, hva er vitsen? Ok, det er kult, men so what? Og det gikk mange år, mange ti år, fra du oppdaget det til det faktisk kom i produksjon og ble en standard del av medisin. Greit. Da har jeg lyst til å ta det eksempelet som står på side
Ja, en liten ting for samvariasjon. Se på side 183, alle sammen. Her har jeg prøvd å visualisere samvariasjon. Det der, det ene utslaget hadde kalt X, den lille gutten, eller den store mannen, han har X, han tar handa si opp og ned, den store mannen. Og så han gutten som sitter på handa hans, han gjør også det samme. Man har jo mye mindre utslag. Og da kan de velge, om vi skal se om vi greier å illustrere det her da, om de går i takt opp og ned, eller om de går i mottakt. Så enten så er de i positiv korrelert eller negativ korrelert. Altså de i fase eller motfase, som det heter i fysikkens verden. Altså jobber de mot hverandre, eller jobber de med hverandre. Og det er dette som kovarians og korrelasjonskoeffisient er et mål på, samvariasjon. Vil x-en samvariere med y, eller vil en mot samvariere med y? Og det er det kovariansen er et mål på, i hvor stor grad de jobber mot hverandre eller med hverandre. Og dette her er på en måte en enkel måte å visualisere det på. La oss ta et eksempel på hva er vitsen med første kvadratsetning på side 184. Og det er et økonomispørsmål. Da kan alle slå opp der og regne ut dette. En aksjemegler har 10 000 kroner å investere for. Når megleren gjør investeringene, antar at aksjeprisen til Statoil-aksjene er 200 kroner, og aksjeprisen til Sidril er 250 kroner per aksje, og Yara-aksjene er 500 kroner, så de er mye dyrere. Et tidspunkt etter at disse investeringene er gjennomført, for eksempel en uke etter, ønsker hun, altså aksjemegleren, å finne standardavviket av investeringen. Aksjemegleren kan statistikk og innser at det er hensiktsmessig å innføre følgende variabler. X er prisen på Statoil, Y er prisen på Sidril, og Z er prisen på Yara-aksjer en uke etter investeringen. Anta videre at en aksjemegler, og så har de funnet ut at at de har regnet ut dette her og funnet ut, basert på erfaring, at standardavviket, i hvor stor grad Statoil-aksjene varierer, er liksom pluss minus 10 kroner, innenfor et gitt intervall, det skal vi komme tilbake til senere. Denne Sidril-aksjene varierer litt mer, og Yara-aksjene varierer litt midt imellom. Og så får vi også oppgitt korrelasjonskoeffisienten mellom dem. La oss si at vi har regnet ut det med basert på historiske data. Så vi vet korrelasjonskoeffisienten, altså når x-en, Statoil-aksjene varierer, hvor mye eller lite vil da Sidril-aksjene variere? Jo, det er positivt, det her. Det betyr at hvis Statoil går opp, så går Sidril opp. Man har da x og z. Hva det betyr? Jo, x og z, det betyr jo det at hvis Statoil går opp, så går Yara ned. Det er det dette betyr. Og her er, hvis Sidril går opp, så går Yara også ned, men litt mindre, det er ikke nok. Man fortsetter ned. Og da skal vi spørre spørsmålene her. Anta at aksjemegleren bestemmer seg for å investere alt i olje og fordele investeringen sin på Statoil og Sidril og glemme Yara inntil videre. Verdien, da må jeg ta og skrive opp her. Skriv opp eksempel. Side 185, og så er det oppgave A. A. Og skriv opp verdi. Verdi V er det samme som A ganger X pluss B ganger Y. Der A er like 25.
Og B er lik 20. Det er bare koeffisienter. Men vi vet hva X og Y er. Det er prisen på Statoil og prisen på Sidrilaksja. Henholdsvis. Hvor stort er standardavviket til verdien en uke etter investeringen? Altså, oppgaven går ut på finn sigma av V. Det er det oppgaven går ut på, finn sigma av V. Løsning. Den kjøper dere, ikke sant? Det her er standardavvik. STD-avvik, og det her er varians. Og da ser vi at standardavvik, da kalles sigma, det er bare kvadratet av varians. Så det vi må finne her, det er de faktisk spør etter, det er variansen. For har vi variansen, så har vi også det andre bare av kvadratet av. Finner varians. Ja, vi finner var av verdien V. Det vi skal finne at en aksjemegler som er ansatt på Oslo Børs så bestemmer seg for å kun investere i Statoil og Sidel, altså kun bruke pengene sine på oljerelatert virksomhet. Hvor mye er verdien på aksjene etter en uke? Altså vi skal finne spredninger. Hvor store variasjoner er det i verdien? Er det en liten variasjon? Eller stor variasjon i verdien. Ok. Men vi vet jo det at V, det er jo det her. Variasjonen, det er jo så mye som Statoil-aksjene varierer. Eller verdien er jo Statoil-aksjene pluss Sidrilaksjene. Og så setter vi det her inn for V. For hva er da V? Jo, det er A ganger X pluss B ganger Y. Enig? Hva er det lik da? Hva er dette lik? AX pluss BY, hva er det lik? Jeg tar varians, ja. Varians, da var det oppe i de andre. Når det oppe i de andre, så var det første kvadratsetning. Da fikk du A i andre pluss B i andre pluss kryssledet. Ja, vi skal se om vi greier å huske den setningen her da. Da blir det A i andre ganger variansen til X. Pluss B i andre ganger variansen til Y. Pluss 2 ganger A ganger B. Ganger kovariansen til X, Y. Og så kommer det et punkt som nesten ingen forstod i fjor, eller som mange synes var fryktelig vanskelig. Og hvis dere får dere med dette her, så har dere kommet et stort steg.
Skal huske. Fladder vi litt her. Rho og x, y. En av dere som husker hva det var per definisjon? En som husker den definisjonen? Rho av x, y. Ja, kovarians, ja. Delt på standardavvik. Det er helt rett. Kovarians delt på sigma av x gange sigma av y. Enig? Det var per definisjon. Og det her er korrelasjonskoeffisienten, og det er bare per definisjon. Nå tar jeg gange med sigma x og sigma y på begge sider, og da får jeg at kovarians av x, y, det er lik rho av x, y gange sigma av x gange sigma av y. Oi, sant. Kjøper dere den? Ser dere hva jeg har gjort? Sånn, jeg har bare ganga, det her er definisjonen, så jeg bare ganga med sigma på begge sider, og da får jeg kovarians alene. Right? Ok, enig? Kjøper dere den? Jeg bare ganga med sigma på begge sider, da stryker vi den, og så kommer sigmaen på andre sider. Sånn som det jeg gjør, vi tar altså sigma x der og sigma y der, og hvis vi ganger på den siden, så må vi også gange på den siden. Sigma x ganger sigma y. Og da går den mot den, og den mot den, og da blir det rho ganger sigma sigma. Right? Så nå har jeg brukt den setningen der, som egentlig bare er første kvadratsetning. For nå har jeg alt jeg trenger, for a i andre, eller a er jo 25, så da blir det her 25 i andre. Gange, og hva var variansen til x? Hva er det oppgitt i oppgaven her? Hva er ikke oppgitt det? Så det var jo dumt, da kommer vi ikke videre da. Hva er var av x? Det er standardavvik oppe i de andre, ja. For da ser vi her. Hvis vi ser på denne, helt rette. Helt rette hun sa der. La meg vise hva hun sa. Dette gjelder alltid. Men da er jeg lov å ta kvadrat. Da gjør jeg sånn som her. Venstre side er lik høyre side. Så har jeg andre der, og så har jeg andre der. Ok, men da tar jeg den der i andre, og da må jeg også ta den der i andre. Men kvadratrot, hva er det for noe? Det er opphøyd i en halv bare, ja. Og opphøyd i en halv, opphøyd i andre, blir en halv gange to, som er en, det blir opphøyd i første. Så sigma i andre, av v, eller x da om du vil, er sånn som var av v. Right? Så hvis vi kjenner at standardavviket er 10, så hva blir da variansen? Hva blir variansen av x? 100, altså 100 i andre. Pluss
Og hva er B? Står der borte. Det er 20. Og B-en skal oppveie de andre. Og hva er variansen til Y? Variansen til Y er 20 i andre, pluss 2 ganger. Og hva er A? Det er fortsatt lik 25. Og B er 20. Og så skal jeg gange med en karen der. Og hva er denne? XY. Den er 0,5. Og så skal jeg gange med sigma X. Og hva er det? Det er 10. Og så skal jeg gange med sigma Y. Og det er 20. Parentes foran og parentes bak. Nok. Oppøy de. Hva skal stå her? Oppøy de. Oppøy de andre, ja. Det er rett. Og så setter vi inn det og får. Må jeg jukse og gå litt baklengs her. Ja, cirka 47.524, cirka, nok i andre. Og da tar jeg bare kvadratrot av dette, og for å finne verdien. Og kvadratrot av dette er cirka 218. Og da blir det nok i første. La oss ta en 43 sekunders oppsummering om hva vi har gjort. Vi har bare fått oppgitt, skal vi gå litt tilbake til senere når vi får en oppgave, at verdien vi bestemmer oss for å se på, vi bestemmer oss for kun gjøre investeringer i Sidrill og Statoil. Og dette er Statoil, og dette er Sidrill. Og da er verdien vi får, gitt at Statoil-prisen er X, Sidrill-prisen er Y, så er verdien på våre aksjer litt summen av dem. Statoil pluss Sidrill. Så det er verdien vi har når vi gjør investeringene våre i de to selskapene. Ok, skal vi finne en... Vi skal finne et mål på spredninga, og da må vi finne variansen, og så finner vi standardavviket etterpå. Vi skal finne variansen, hvor mye, et mål på hvor mye varierer verdien på aksjene våre. Et mål på om det er mye variasjoner eller lite variasjoner på prisen og verdien på aksjene som vi investerer i. Jo, men da setter vi inn av dette noe. Dette er på en måte vår noe, sant? Noe. Og når vi setter inn noe inn her, så er det samme noe her. Right? V er jo noe. Og da setter vi inn hele dyret. Jo, men så husker vi at varians, det er jo per definisjon oppe i noe i andre. Så dette her blir jo A pluss B oppe i de andre. Da får vi det første leddet i andre, pluss det andre leddet i andre, pluss kryssleddet. Og hvorfor er det to stykker her? Hvorfor er det toerfaktoren? En skal si hvorfor vi har toerfaktoren. På strak arm, uten å tenke, uten å regne på det, så bare skjønner vi det. Første kvadratsetning, og da har vi 7 ganger 3, pluss 3 ganger 7. Så vi har to stykker av den leddet. Og 7 ganger 3, 3 ganger 7 er det samme, så det blir to stykker av det. Kryssleddet. Det er alltid to av dem. Og så neste trikset er, ja, vi bruker egentlig bare definisjonen på den der, for vi hadde jo ikke oppgitt kovariansen. Men det vi hadde oppgitt i oppgaven vår var dette. Vi hadde oppgitt sigmaen, og vi har oppgitt roen. Ja, men hvis vi har disse to, da greier vi å regne ut kovariansen. Så brukte vi trikset her og satt inn, og da har vi alt vi trenger.
Og da kan du gå til sjefen din og si, hør her, nå har jeg faktisk funnet en konkret verdi. Hvis vi bestemmer oss for å bare investere i Statoil-aksjer og i Sidel-aksjer, så vil variasjonen vår, et mål på hvor mye variasjon på den totale verdien av våre aksjer blir da, er 218 kroner. Det er et mål på i hvor stor grad eller hvor liten grad Sidrill og Statoil-aksjene varierer på den ukes tidsperspektivet som vi her ser på. Og dette er ikke synsing. Dette er ikke sånn cirka, dette er sånn det er. Men det som er spørsmålet da, i neste omgang, hvordan skal vi tolke dette her, og hvilke konsekvenser skal vi ha? Er det her lite eller mye? Innenfor det vi aksepterer, eller skal vi spre risikoen og kanskje investere litt i Yara-aksjer, for det har ikke noe med olje å gjøre. Og Yara-aksjene, de er ikke så avhengig av oljeprisen, da sprer vi risikoen. Dette er blant annet litt av vitsen med første kvadratsatning, blant annet. Kanskje jeg har gjort det, ja. Ok, kanskje bytte, kanskje det kan hende jeg bytte oppgave A og B, men prinsippet er det samme. Prinsippet er det samme. I neste time blir Ion Robin her. Jeg håper at mange blir her og gjør øving 4, for den er litt vanskelig, og det er mye som foregår bak scenen i øving 4.